heter Etab. Jeg ser på bildet at det er fra første lokk er det mange farger på. Men etterpå jeg har sett at det er bare matrestavfall. Det bør gi oss beskjed at vi må tenke litt mer på miljø. At vi må passe på miljø, fordi maten som vi kaster, det er en drøm for andre. Derfor passe mer på miljøet.